dag, da skal jeg starte med klargjøring av 2021-sesongen. Og da startet jeg med å ta ut motoren. Jeg har kjørt med den i to sesonger nå på 700 hest, og en sesong med 800 hest. Så da er det på tide å gi den en grundig gjennomgang. Se om det er noe som bør byttes. Det regner med det kanskje i da. Den ene sett, VVT-motor, kommer fra Toyota Aristo og Soar borte i Japan. Den er jo egentlig lik Supra-motoren, men det er 2,5 kubikk da i stedet for 3. Men den er nyere. Den er vel gjerne på 2000-tallet. Har alle tatt opp her motoren uten girkasser? Ja, ikke helt. Vi tenkte vi skulle la girkasser stå igjen. Jeg har alltid tatt ut og inn motoren med girkasser. Så tenkte jeg at det skal vi ikke ned med kassa, så den kan bare stå igjen. Men da slet vi litt med å få motoren ut mens kassa sto igjen i bilen. Så det var egentlig oppnått at vi tok ned kassa til slutt lær. Sånn at vi kunne sette opp igjen sammen. Den der er med av. Ja, så er det. Kjempe lurt. Ja, det var bøtta. Den bøtta vi har vært så flink på båsa på, ja. Ja, da er motoren demontert. Det så overraskende bra ut. Nei, nå har vi demontert motoren, og den så egentlig veldig bra ut. Lagrene så fin ut, kunne sikkert fint gått en sesong til. Stemperforingene hadde litt ripa, så jeg tenker jeg skal ta en honing der, og så bytter vi stemperringer. Stemperen er helt fin, men vi bytter ringer og hone, bare så det er litt helt fresht. Ja, han går nå på turtalsparer hele sesongen. Så det er noe greit å ta en sjekk til at det ikke er noe som er på vei til å gå. For du har noe kontroll på det. Da blir det oppstart etter vinteroverhalingen.